Alle fornuft? Ja, jeg setter veldig pris på invitasjonen om å komme til Katolsk. Jeg holdt på å si katolsk forum. Dette, det er det jeg er vant med i Bergen, men dette er katolsk gråbrød. For å kunne snakke om kroppens teologi. Det var ingen undertitel på plakaten, så kanskje noen lurer på hva kroppens teologi er for noe. Eller kanskje dere kom fordi dere vet hva det er, og har lyst til å høre mer. Begge er bra. Kroppens teologi er navnet som pave Johannes Paul ga en katekeseserie som han holdt om menneskelig seksualitet tidlig i sin pavedømme. Han brukte sine onsdagsaudienser på Petersplassen til undervisningen. Det ble i alt 129 undervisninger over en femårsperiode fra 1979 til 1984. Paven tok for seg spørsmål som: hvorfor skapte Gud oss mann og kvinne? Hva er den dypere betydningen av seksualitet? Hva kan vår seksualitet fortelle oss om Gud? Johannes Pauls biograf, den amerikanske teologen George Weigel, har kalt kroppens teologi for en teologisk tidsinnstilt bombe som er satt til å gå av en gang i kirkens tredje årtusen med dramatiske konsekvenser. Jeg har lyst til å bare kort si et par ord om min egen interesse for temaet. Jeg tror ikke jeg er hverken mer eller mindre opptatt av sex enn gjennomsnittsmenneske. Men det som jeg synes er så fascinerende, er at det neppe finnes noe tema der kirkens lære er mer ute av takt med det moderne samfunnet enn kirkens seksualmoral. Folk kan synes katolske kirker er flotte, de kan beundre kunst og musikk, de verdsetter katolsk sosiallære, og alt det bærer med seg av helsetjenester, fredsarbeid, fattigdomsbekjempelse, arbeid for rettferd og menneskerettigheter. Men kommer man inn på kirkens syn på seksualitet, så blir man gjerne møtt med mye himling med øynene. Ikke sant? Ingen sex før ekteskap. Gjengifte kan ikke gå til nattverd. De homofile kan ikke gifte seg. Onani er synd. Hva er det i all verden som det kan, hva kan det komme av i all verden at kirken har et så konservativt syn på sex? Er det fordi kirkelige lærespørsmål avgjøres av gamle solibatære munker bak Vatikans murer? Det er noen som vil mene det. Eller er det en annen forklaring? Kroppens teologi ser på kirkens seksuallære og spør hvorfor. Johannes Paul begynte sin karriere som ungdomspastor. Vi vet hvordan ungdommer spør. I hans første prestetjeneste i 1948, i en landsby i nærheten av Krakow, startet han en ungdomsgruppe med en håndfull ungdommer og unge ektepar. De dro på skiturer og kajakturer, de kalte seg den lille familien, og de vokste fort til over 200. Johannes Paul ga disse unge menneskene opplæring i troen, og også råd og veiledning i samlivsspørsmål. Etter han ble biskop i Krakow, fortsatte han med ekteskaps- og familierådgivning. Johannes Paul hadde også et kunstnersinn. Som student hadde han vært med i en teatergruppe ved siden av prestestudiet. Han skrev flere bøker med poesi, flere teaterstykker, og mange av disse berørte temaet kjærlighet. Og i disse ser vi mange av hans ideer som vi senere kjenner igjen i kroppens teologi. Seksualetikk hadde opp gjennom kirkens historie oftest blitt omtalt med et objektivt språk. De aristoteliske og thomistiske begreper som natur og formål. Ekteskap i sin gudgitte natur har et objektivt formål om å skape barn. Ektefeller har en plikt til å leve i henhold til dette formålet. Sånn er det bare, og vi må bare leve deretter. Språket kunne være autoritært, lovisk og upersonlig. Johannes Paul var opplært som thomist og ikke uenig med den objektive forståelsen, men han så for seg at vi også kunne tilnærme oss tingenes natur gjennom våre subjektive erfaringer. Fordi mennesket alene blant skapningene er en person. En person er et subjekt
som har bevissthet, et indre liv. Dette gjør at mennesket kan erfare og erkjenne det objektivt gode i skapelsen, og kan erfare betydningen av sine handlinger. Mennesket bærer i seg et ekko av den opprinnelige planen, sier Johannes Bahr. Der det er en harmoni mellom den objektive virkeligheten og våre subjektive indre erfaringer. Etikk behøver derfor ikke være påtvunget menneske utenfra. Den veller opp innifra. Det er en overensstemmelse mellom etikk og etos. Johannes Paul skrev i sin encyklika Redemptoris Missio: Kirken påstår, den pålegger ikke. Mennesket er unikt blant skapningene ved at det har frihet. Det er ikke bundet til å følge sine instinkter eller impulser, men kan velge å innrette seg etter den objektive sannhet. Kirkens lære er ikke en sannhetens tyranni som prakkes ned over hodet på oss, men en appell til vår frihet. En oppfordring til å kjenne etter og spørre oss selv: er ikke dette vi egentlig vil? Er ikke nettopp dette det vi lengter etter, og som oppfyller oss som mennesker? For å forstå kroppens teologi, så må vi først legge et par viktige grunnsteiner. Den første grunnsteinen handler om Gud. Vi tror på en treenig Gud. Og selv om vi ikke kan forstå treenigheten, så skjønner vi det at dette er en idé med konsekvenser. Fordi det betyr at selv om vi tror på én Gud, så tror vi ikke på en ensom Gud. Selv før han skapte mennesker, var og er Gud et fellesskap. En communio. En evig og fullkommen trefoldig kjærlighetsrelasjon mellom tre personer. Fader, Sønn og Den hellige ånd. Når evangelisten skriver at Gud er kjærlighet, så er ikke dette bare et metafor. Gud er en kjærlighetsrelasjon. En forening mellom tre personer, Fader, Sønn og Den hellige ånd. Ubi caritas et amor Deus ibi est. Der kjærlighet er, der er Gud. Og hvorfor skapte så Gud menneske? Ikke for å ha noen å være glad i, som jeg ble fortalt på søndagsskolen. Han eksisterte jo før skapelsen i fullkommen kjærlighet. Gud manglet ingenting. Men han skapte menneske for å mangfoldiggjøre den kjærligheten. Kjærligheten er av natur noe som vil utvides, som vil mangfoldiggjøres. Som en kunstner som skaper et vakkert kunstverk. Ikke fordi hun mangler noe, men fordi hennes hjerte er så fullt at det flommer over. Fordi hun vil dele det med flere. Som en far og mor som allerede har flere barn, men ønsker seg ett til. Ikke fordi de mangler noe, men fordi de har så mye kjærlighet at de vil dele den med enda flere. Kjærlighet er forening. Den treenige Gud er en forening mellom tre personer. Far, Sønn og Hellig Ånd. Og vi er skapt til å delta i denne kjærlighetsrelasjonen. Til selv å bli forent med Gud. Det var den første grunnsteinen. Den andre grunnsteinen har å gjøre med vårt syn på skapelsen. Og her snakker vi om det spesifikt katolske synet, som ikke nødvendigvis deles av alle kristne, nemlig den sakramentale verdensforståelse. Vi sier sacramental imagination på engelsk. Det vil si at hele kosmoset forkynner til oss om Gud. I Salme 19 står det at himmelen forkynner Guds herlighet. Hvelvingen forteller om hans hendelsverk. Det er ikke tale, det lyder ingen ord, og ingen røst som kan høres. Men budskapet går over hele jorden. Vitnesbyrdet når til verdens ende. Sakramentene er jordiske handlinger og ord som bruker konkrete fysiske elementer. Men som tegn peker de utover seg selv mot en evig guddommelig virkelighet. Vi kan tenke på de sakramentale tegnene som ikoner. Bilder som representerer eller symboliserer en virkelighet bakenfor. Ta dåp for eksempel. Dåp bruker det jordiske elementet vann, noe som renser, som tegn på en åndelig renselse.
I nattverd har vi brød, jordisk mat, som nærer våre kropper, men som et tegn som representerer for oss Kristus, livets brød, den åndelige næring som metter våre sjeler. I nattverdsvinen har vi jordisk vin som gleder våre hjerter, men som Jesu blod så peker den på den himmelske bryllupsfesten som vi skal få del i. Sakramentene bruker jordiske elementer som tegn på guddommelige virkeligheter. Men det ikke bare de syv sakramentene som peker utover seg selv. For hele kosmoset sakramental. Og det dette som den sakramentale verdensforståelse, eller sacramental imagination. Ikke bare dåpens vann, men alt vann et tegn for oss om åndelig renselse. Ikke bare nattverdsvin, men vin peker på den evige bryllupsfesten. Selv ting vi ikke forbinder med sakramentene. Mange av de eksemplene er nevnt i Bibelen, gjort eksplisitt at disse et tegn for oss. Så sabbaten, den syvende dag, en dag for hvile, og hvile i seg selv, peker på den evige sabbatshvilen som forfatteren av Hebreerbrevet oppfordrer oss om å komme inn i. Et annet eksempel, vetekone. Et frø, ikke sant? Jesus forklarte sin egen død og oppstandelse ved å vise til vetekone som faller i jorden og dør, for så å spire opp og bære rik frukt. Altså frø som tegn på død og oppstandelse. Det finnes så mange eksempler. Natt etterfylt av dag, vinter etterfylt av vår. Disse tegn for oss om nytt liv som følger døden. Lyset fra solen som opplyser vår verden et tegn på den evige guddommelige, det evige guddommelige lyset som lyser opp våre hjerter og sinn. Hele kosmoset sakramental i den forstand at det fører våre tanker mot guddommelige sannheter. Hele skapelsen sprengfull av mening. Den taler ustanselig til oss om Gud. Men har dere stoppet og tenkt over dette, at dette var Guds plan for før skapelsen? Det ikke sånn at Gud først skapte verden, og så når han skulle åpenbare seg for oss, så ser rundt og tenkte, skal vi se, hva kan jeg bruke som metaforer for å kommunisere mine sannheter til disse menneskene? Og ja, der har vi vann. Ja, jeg kan bruke vann som tegn på åndelig renselse. Det var ikke slik det var. De evige sannhetene som tegnet skulle komme til å peke på, eksisterte før skapelsen. Dette betyr at kosmoset var skapt for å være et tegn. Det tenkte formålet med skapelsen nettopp å forkynne Guds sannhet for oss. Det gir virkelig mening når vi leser at himmelen forkynner Guds herlighet, hvelvingen forteller om hans hendels verk. Og med det vi da fremme ved kroppens teologi, fordi hovedtesen i kroppens teologi at også kroppen vår et tegn for Gud, som peker utover seg selv til noe større, til noe mer virkelig, en evig og guddommelig virkelighet. Så med kroppens teologi, så menes ikke en teologi om kroppen. Kanskje det var noen som trodde det. Det kunne høres sånn ut. Eller en teologi for kroppen. Nei, det det motsatte. Kroppens teologi en teologi av kroppen. Eller utifra kroppen. Det kroppen som forkynner teologi for oss. Teologi betyr jo læren om Gud. Kroppen forteller oss om Gud og hans frelsesplan. Johannes Paul kalte kroppen et femte evangelium. Ikke sant? Hadde vi ikke hatt Matteus, Markus, Lukas og Johannes, så kunne vi allikevel lest evangeliet utifra kroppen vår. Kroppens teologi Guds mysterium åpenbart i menneskekroppen. Evangeliet kodet inn i våre kropper, for å si det sånn. Ok, hvordan det? Hvordan det? I Bibelen brukes det mange ulike bilder for å symbolisere eller illustrere relasjonen mellom Gud og mennesker. Vi har for eksempel Gud som konge og mennesker som borgere. Ikke sant? Vi har Gud som mester, mennesker som tjenere. Gud som hyrde, mennesker som sauer.
Vi har Kristus som vintre og mennesker som grener, Kristus som hode og mennesker som legeme. Men ifølge Johannes Paul er det aller viktigste bildet i Bibelen for relasjonen mellom Gud og mennesker den ekteskapelige relasjonen mellom mann og kvinne. I katolsk lære er jo denne relasjonen særlig opphøyet ved at ekteskapet har status som sakrament. Men Johannes Paul påpeker i tillegg det faktum at ekteskapet er det første sakramentet kronologisk. Allerede i begynnelsen. Første Mosebok. Og dermed er ekteskapet prototypen, sier Johannes Paul, for alle sakramentene. En prototype, ikke sant? Er noe som kommer først og etablerer et mønster for det som skal følge. I Efeserbrevet kapittel 5 leser vi om Kristus og kirken. Derfor skal mannen forlate far og mor og holde fast ved sin kvinne, og de to skal være en kropp. Dette er et stort mysterium. Jeg tenker på Kristus og kirken. Kristus er i alle sakramentene, og alle sakramentene virker forening med Kristus. Men ekteskapet mellom mann og kvinne synliggjør denne foreningen på en konkret og kroppslig måte. Noe som er felles for alle sakramentene er at sakramenter er midlertidige ordninger. Når virkeligheten som tegnet peker på er blitt oppfylt, så er det ikke lenger behov for tegnet. Det blir ikke noe nattverd i himmelen, for da er det himmelske måltidet blitt en virkelighet. Nattverdens brød og vin peker på en forening med Jesus og gjør Jesus nærværende i vår verden. Men ved det himmelske måltidet så er foreningen med Jesus blitt realisert i all sin fylde. Vi kommer ikke til å trenge Jesus i sakramentet når vi har ham i sin fulle evige tilstedeværelse. Og på samme måte er ekteskapet en midlertidig ordning. Når fariseerne som ikke trodde på oppstandelsen utfordrer Jesus ved å legge frem for ham den hypotetiske kvinnen som var gift med 7 brødre, den ene etter den andre, ikke sant? Hvem sin kone skal hun da være i himmelen, spør de. Så svarer Jesus at etter oppstandelsen, hverken gifter de seg eller blir giftet bort. Ekteskapet er midlertidig, fordi det som alle sakramentene er et bilde. Og slik er det med et bilde. Vi kan få mye glede ut av et bilde, men et bilde fremstiller en virkelighet som er mer virkelig enn bildet. Man kan like veldig godt å se på et prospektkort for en vakker strand i Syden. Men når man har kommet frem til feriemålet, så sitter man ikke på hotellrommet og ser på prospektkortet. For da har man virkeligheten, ikke sant? Ekteskapet hører dette jordiske livet til, men det har betydning utover dette livet, fordi det peker frem mot den evige virkeligheten som er forening med Kristus. I første Mosebok står det at Gud skapte mennesket i sitt bilde som mann og kvinne. Og det har blitt påpekt at dette betyr at også det mannlige og det kvinnelige, altså vår maskulinitet og femininitet, representerer ulike aspekter ved Guds natur. Men Johannes Paul tar dette enda et steg videre og fastslår at selve kapasiteten for kroppslig forening mellom mann og kvinne er en del av Guds bilde. Forening mellom mann og kvinne fremstiller Gud, for Gud er forening mellom personer. Og for å se hvordan ekteskapet virker som et bilde, så tar Johannes Paulus tilbake til begynnelsen, til de første menneskene. Og han finner i det som Adam og Eva erfarte, tre essensielle aspekter, eller komponenter, i den kroppslige foreningen som gjør deg i stand til å representere den guddommelige foreningen. Tre komponenter som må være med for at den kroppslige foreningen kan virke som et tegn. I 1. Mosebok kapittel 2 står det: Da lot Herren Gud en dyp søvn komme over mannen. Mens han sov, tok han et ribbein og fylte igjen med kjøtt. Av ribbeinet Herren Gud hadde tatt fra mannen, bygde han en kvinne, og han førte henne til mannen. Da sa mannen: Nå er det bein av mine bein, og kjøtt av mitt kjøtt. Hun skal kalles kvinne, for av mannen er hun tatt. Og så kommer ordet som Paulus
siterer vi i Efeserbrevet 5. Derfor skal mannen forlate sin far og sin mor og holde fast ved sin kvinne, og de to skal være en kropp. Adam og Eva kom sammen til en kropp. Den kroppslige foreningen som beskrives her, kaller Johannes Paul for den opprinnelige enhet, original unity på engelsk. Hva var det helt konkret som Adam og Eva erfarte? Johannes Paul påpeker tre ting som utgjør tre nødvendige deler eller komponenter i tegnet. Det første de erfarte var komplementaritet. Adam og Eva erfarte at kroppene var komplementære, altså at de oppfylte hverandre. Når to ting er komplementære, så betyr det at de gir mening til hverandre. En lås og en nøkkel er komplementære. Nøkkelen gir ingen mening uten at vi forstår at det finnes noe som heter en lås. Ikke sant? Låsen gir ingen mening om vi ikke forstår at det finnes noe som heter en nøkkel. Slik er det også med mannekroppen og kvinnekroppen. Vi kan kun forstå den ene med henvisning til den andre. Mannekroppen gir ingen mening uten kvinnekroppen. Kvinnekroppen gir ingen mening uten mannekroppen. Og dette er fordi kroppene er skapt til forening med hverandre. Og dette trenger vi ikke guddommelig åpenbaring for å skjønne. Hvis vi tenker på organene i kroppen. Alle organer i kroppen har et formål. Hjertet pumper blod, lungene tar inn oksygen, nyrene siler ut urenheter og så videre. Og alle organene oppfyller dette formålet innenfor den ene individuelle kroppen, uavhengig av andre kropper, med selvfølgelig unntak av kjønnsorganene. Formålet til kjønnsorganene er å reprodusere. Og de oppfyller ikke sitt formål uten at det er to kropper involvert. En mannekropp og en kvinnekropp. Så når vi ser på en hva som helst kropp, mannens eller kvinnens, hva er det vi ser? Vi ser et foreningspotensial. Vi ser et bilde på forening. Så det første elementet som må være med i tegnet er komplementaritet. Men hva har komplementariteten å gjøre med å være et tegn? Hvordan er dette et tegn? Jo, nettopp komplementariteten peker ut over seg selv mot noe essensielt i relasjonen mellom Gud og menneske. Nemlig at vi kun kan forstå mennesket med henvisning til Gud. Uten Gud gir mennesket ingen mening. Dette kommer tydelig frem i skapelsesberetningen i Første Mosebok. Før kvinnen var skapt, sier Gud: «Det er ikke godt for mennesket å være alene. Jeg vil lage en hjelper av samme slag. Herren Gud formet alle dyr på marken og alle fugler under himmelen av jord. Han førte dem til mennesket for å se hva de ville kalle dem. Det som mennesket kalte hver levende skapning, det fikk dem til navn. Mennesket ga navn til alt fe og til himmelens fugler og til alle villmarkens dyr. Men til seg selv fant mennesket ingen hjelper av samme slag.» I de gamle oversettelsene stod det at Adam ga navn til dyrene. Det er vi kanskje vant til å tenke. Det heter det i sangene. Adam ga navn til alle dyrene. Men det hebraiske ordet her, Adam, betyr egentlig menneske. Så det er korrekt oversatt i 2011-bibelen. Det første mennesket blir ikke identifisert som mann, som på hebraisk er et annet ord, ish. Før etter kvinnen, isha, på hebraisk, er skapt. Så det som sies her om Adam gjelder for mennesket generelt, for menneskeheten. Det er mennesket som gir navn til dyrene. Og det er fordi mennesket, det synliggjør at mennesket er over og unik blant skapningene. Johannes Paul kaller denne opprinnelige tilstanden til mennesket for opprinnelig ensomhet, original solitude på engelsk. Denne ensomheten gjelder på to plan. Adam, som mann, opplevde at han var alene uten en av hans slag, altså uten kvinnen. Men Adam står også for menneskeheten. Mennesker opplever at de er alene og unik i skapelsen. Og det er nettopp fordi de er skapt for noe mer. Noe som ligger utenfor skapelsen. Utenfor dette jordiske liv.
Mennesket er skapt for Gud, og kan kun forstå seg selv når Gud er med i betraktningen. Uten Gud gir fenomenet menneske ikke mening. Fordi vi er skapt med et formål, forening med Gud. Og uten Gud vil mennesket aldri oppnå en fullkommen opplevelse av hva det er å være menneske. Så det var den første komponenten, komplementaritet. Den andre nødvendige komponenten i tegnet, som Johannes Paul påpeker, er gaven. Komplementariteten muliggjør gaven. At mannekroppen og kvinnekroppen er komplementære, gjør mulig at de gir seg til hverandre i kroppslig forening. Vi har sett at menneskekroppen uttrykker en person. Dette betyr at den seksuelle foreningen mellom mann og kvinne utgjør mer enn en kroppslig forening. Det er en forening mellom to personer. Og her ser vi kroppens rette plass i kristen teologi. Mennesker har noe felles med både dyrene og englene. Vi er dyr, i og med at vi har kropper og eksisterer i den fysiske verden. Vi er som engler ved at vi også er ånd, har bevissthet og fri vilje. Men vi er hverken bare kropp eller bare ånd. Vi er en enhet, kropp og ånd. Vi er kroppslige ånder, eller åndelige kropper. Det er en enhet i kristen teologi mellom kropp og ånd. Kroppen er ikke bare et hus eller en gjenstand som vi bærer rundt, som vi skal bruke, mens det egentlig er ånden som er personen. Men som en del av det fysiske kosmoset, så er kroppene våre den måten vi kan komme i kontakt med en annen person på. Vi er avhengig av kroppene. Og til og med Gud måtte ha en kropp for å frelse oss. Har dere tenkt på det? Han tok på seg en menneskekropp, og ikke på en overfladisk vis ved å på en måte besette en kropp. Han tok på seg en menneskekropp på samme måte som vi ble kroppslig, ved å bli unnfanget i en kvinnekropp. Og så bar han våre synder i sin kropp på korset. Paulus skriver i 1. Korinterbrev, kapittel 6, «Vet dere ikke at kroppen deres er et tempel for den hellige ånd som bor i dere?» og som er fra Gud. Vet dere ikke at kroppen deres er Kristi lemmer? Oppstandelsen er kroppslig. De skal en dag vekkes opp fra døden, ikke for å bli ånder som svever i himmelen på skyer. Det er kroppen som oppstår. Himmelen og jorden skal fornyes. Vi skal gå inn i evigheten med nye oppstandende kropper. Så kroppen er viktig, fordi kroppen uttrykker personen. Så når mann og kvinnen gir seg til hverandre kroppslig, så gir de seg selv som person til den andre som person. Og det å gi seg selv som person er en total selvhengivelse. En person er ikke noe som gis for en natt. Man gir hele seg. Johannes Paul kaller denne selvhengivelsen, som hører med i foreningen mellom mann og kvinnen, for den ekteskapelige betydningen av kroppen. The nuptial meaning of the body, på engelsk. Hver kropp bærer i seg denne ekteskapelige betydningen i egenskap av å være en mannlig eller en kvinnelig kropp. Og denne ekteskapelige betydningen av kroppen, gaven, den totale selvhengivelse, utgjør også en essensiell komponent i tegnet som peker mot en guddommelig virkelighet. For i Kristus så har Gud også gitt seg selv til mennesket. Og den gaven var total. Han holdt ikke noe tilbake, men ga hele sitt liv for oss. Som Paulus skrev i brevet til Filipperne, han var i Guds skikkelse, og så det ikke som et rov å være Gud lik, men ga avkall på sitt eget, tok på seg tjenerskikkelse, og ble menneskelig. Da han sto fram som menneske, fornedret han seg selv, og ble lydig til døden, ja, døden på korset. Kristus selvhengivelse til mennesker var en total selvhengivelse, en total gave. Og derfor skal den gjensidige gaven av mannen og kvinnen til hverandre også være en total gave. For det er et tegn på Kristus gave til oss.
dette med å gjøre seg selv til en gave, en total gave, for eksempel, er noe som dagens samfunn kanskje ser på som risikabelt, og til og med kanskje usynt. Å gi seg totalt i et parforhold, likestilles med selvutslettelse. Men Johannes Paul sier at det er ved å gjøre seg selv til en gave, at mennesket oppdager seg selv. Han siterer dokumentet fra det andre Vatikankonsil, Gaudium et spes. Mennesket kan ikke fullt ut finne seg selv uten oppriktig å gi seg til andre. Vi er skapt nettopp for dette, å gjøre oss selv til en gave til andre mennesker. Det er dette som er den sanne kjærligheten. Også i sin pavelige encyklika, Centenimus Annus i 1991, siterer Johannes Paul Gaudium et spes. Kristus åpenbarer mennesket for seg selv. Kristus har vist oss veien ved sin egen totale selvhengivelse for mennesket. Vi finner oss selv, vi oppdager vår sanne natur, det vi er skapt til å være, vårt formål i livet, når vi gjør oss selv til en gave. Ekteskapet representerer den totale gaven. Men alle mennesker, gifte eller ugifte, kan leve ut den ekteskapelige betydningen av kroppen ved å være en gave for andre og motta andre som gave. Og til syvende og sist er meningen med livet å motta Guds selvhengivelse og gi oss selv til Gud i evig forening. Så vi har sett på komplementariteten og gaven, og den tredje nødvendige komponenten i den ekteskapelige forening som tegn er fruktbarheten. Når mannen og kvinnen gir seg til hverandre i kroppslig forening, bærer dette med seg potensialet til å skape nytt liv. Den ekteskapelige handlingen er i sin natur en fruktbar handling. Og denne fruktbarheten er en del av gaven som gis fra mannen til kvinnen og kvinnen til mannen. De gir hele seg, inkludert sin fruktbarhet. Mannen og kvinnen gir til hverandre og mottar fra hverandre muligheten til å skape en nytt liv sammen. Også fruktbarheten er nødvendig for at tegnet skal være et bilde som peker på foreningen mellom mennesker og Gud. Fordi foreningen med Gud bærer også frukt i mennesket. Kristus er vårt liv. Når vi forenes med Kristus, så skaper det nytt liv i oss. Vi forblir ikke det samme. Sinnet fornyes, vi blir forvandlet. Vi går over fra døden til livet. Vi får del i evig liv. Så vi har disse tre komponentene, komplementaritet, gaven og fruktbarhet. Så alle tre må være til stede for at den kroppslige foreningen mellom mann og kvinne kan oppfylle sitt formål, som er å være et tegn, et bilde, et ikon på foreningen mellom Gud og menneske. Og nettopp her har vi forklaringen på hvorfor. Hvorfor er for hele kirkens seksualetikk? For hvis vi sier ja til denne forståelsen av seksualitet, så sier det seg selv at vi må si nei til alt som bryter med denne forståelsen. Alle kirkens mange neier til ulike typer seksuelle atferd er gjort nødvendig av et stort ja til denne forståelsen av den seksuelle handlingen som et tegn på foreningen mellom Gud og menneske. Kirken må si nei til polygami og polyandri. Gaven skal være total, og det er ikke mulig å gi seg totalt til flere enn én person. Kirken må også si nei til seriepolygami, altså gjengifte etter en skilsmisse. En total gave kan heller ikke tas tilbake. En total selvhengivelse innebærer et forpliktende løfte som gjelder for hele livet. Fordi den totale selvhengivelse innebærer et forpliktende løfte, så sier det seg selv at kirken må si nei til sex utenfor ekteskap. Hva med samboerskap? Vårt samfunn betrakter samboerskap som nesten tilsvarende et ekteskap. Og samboerskap kan være et relativt fast forhold. Kan ligne på ekteskap på veldig mange måter. Men samboerskap skiller seg fra ekteskap
per definisjon nettopp ved fraværet av et forpliktende offentlig løfte foran familie og venner og samfunnet for øvrig som vitner, som gjør det til en forpliktende tilstand. En ordning uten dette forpliktende løftet, der partene er frie til å gå fra hverandre, er ikke en total selvhengivelse, en total gave. Man holder noe igjen. Uten komplementaritet kan en seksuell handling aldri være opphav til nytt liv. Den kan aldri være fruktbar. Uten komplementaritet er ikke den seksuelle handlingen en forening i det hele tatt. Forening er kun mulig mellom en mann og en kvinne. Kirken er bundet av denne forståelsen, og derfor forpliktet til å si nei til seksuelle handlinger mellom to personer av samme kjønn. Men heller ikke den seksuelle handlingen mellom mann og kvinne i ekteskap oppfyller tegnet i sin fylde, når handlingen med vilje er gjort til en ufruktbar, en steril handling. Kunstig prevensjon endrer karakteren av den seksuelle handlingen og gjør den til noe mindre enn den er skapt av Gud til å være. Av den grunnen sier kirken nei til kunstig prevensjon. Kirken avviser pornografi og onani og betrakter disse som misbruk av seksualiteten. Disse er egoistiske handlinger som ikke har noen ting å gjøre med å gi seg til en annen person. På denne måten bryter disse helt klart med forståelsen av den seksuelle handlingen som en selvhengivelse. Og pornografi handler tvert imot om det direkte motsatte, å ta fra andre sin verdighet og bruke andre som seksuelle objekter. Tegn har betydning, akkurat som ordene i en setning har betydning. Vi kan tenke på den seksuelle handlingen som en språklig ytring, der mannen og kvinnen sier til hverandre: jeg gir meg selv til deg, totalt, hele meg, uten forbehold, kropp og ånd. Ikke bare denne dagen, men for hele livet. Jeg gir også min fruktbarhet, og lover å bli hos deg, og ta imot og oppfoste det nye livet som måtte bli til, som konsekvens av vår forening. Nå er det selvfølgelig ikke alle par som mener dette når de har sex. Men selv om de ikke mener det, så endrer ikke det på det faktum at de sier det. Akkurat som et vanlig språk. Når vi bruker språk, behøver vi heller ikke mene det vi sier. Vi kan lyve. Men det vi ikke kan gjøre, er å forandre betydningen av ordene vi bruker. For det er ikke vi som bestemmer hva ordene betyr. Slik er det med kroppens språk. Vi kan ikke forandre betydningen av den seksuelle handlingen, for den er det Gud som har bestemt ved skapelse. Det eneste vi gjør ved å ha sex uten å mene det, er å lyve med kroppen. Å tilskrive den seksuelle handlingen så stor betydning kan virke fremmed for dagens mennesker. Samtidig ser vi, som Johannes Paul påpeker, mange indiser på at det bor i mennesker et ekko av den opprinnelige planen. Vi ser selv i dagens samfunn tegn på at mennesker langt på vei erkjenner denne meningsfullheten ved vår seksualitet. Det er helt klart at i alle menneskelige kulturer, til og med vår egen, så tilkjennes seksualitet en betydning utover det kroppslige. Er ikke det dette som MeToo-kampanjen nylig har vist oss? At den typen overgrep som har kommet frem der, er så mye mer graverende enn andre typer krenkelser av ikke-seksuell art, nettopp fordi seksualiteten har en så stor betydning. Vi pleier å si at Gud skapte jorden på 6 dager, men det stemmer egentlig ikke helt. For skapelsen er enda ikke fullført. Var dere klar over det? Hver gang et barn blir til, hver gang et barn blir unnfanget, så skaper Gud en ny sjel. Hver gang et barn blir unnfanget, så er det en ny del av skapelsen. Skapelsen fortsetter. Hvor stort er det at i den seksuelle handlingen samarbeider vi med Gud i skapelse? Hvilken menneskelig handling kunne være av mer betydning enn det? Kirken appellerer til mennesket: når du kjenner etter, er det ikke egentlig dette du lengter etter?
den ene livslange, trofaste, monogame kjærligheten. Den andre personen som vi gir oss til totalt, og som gir seg til oss totalt. Er det ikke sånn eventyrene slutter med at prinsen og prinsessen får leve lykkelig sammen resten av sine dager? Selv i moderne populærkultur, litteratur, fjernsyn, filmer, uansett hvor utsvevende seksualitet ofte fremstilles, så ligger på en måte dette idealet like under overflaten og stadig reiser sitt hode. Drømmen om å finne den ene rette og gi seg selv totalt hen. Vi har kanskje sluttet å tro at dette er mulig eller realistisk. Men betyr det ikke noe at vi allikevel holder det av som et ideal? I all kunst, litteratur og musikk er det ikke et tema som kommer i nærheten av å få en så fremtredende plass som den romantiske, erotiske kjærligheten mellom en mann og en kvinne. Og hvor mye mening gir det at denne samme opplevelsen skulle være et tegn som peker mot den største virkeligheten? At vi er skapt for å få del i den guddommelige foreningen. Til dem som måtte påstå at den katolske kirken er imot sex, så er kroppens teologi sitt svar at tvert imot, Gud vil vi skal ha masse sex. Ikke den utarmede varianten som er så utbredt i våre dager, som er avskåret fra sin fulle betydning, men den fullverdige utgaven, med den totale selvhengivelse og livgivende kraft. Ifølge kroppens teologi så er ikke problemet i vårt samfunn at det er for mye sex. Det er heller at det er for dårlig sex. Opp til nå har vi snakket om Guds hensikt med seksualitet fra begynnelsen, og dette ble knyttet til Adam og Evas erfaringer i Edens hage. Denne situasjonen representerer det som Johannes Paul kaller for det opprinnelige mennesket, original man. Men så kom syndefallet, og den nye epoken som dette innledet kaller Johannes Paul for det historiske mennesket, altså historical man. Den opprinnelige tilstanden før synd kom inn i verden, var preget av en fullkommen uplettet og uhemmet kjærlighetsrelasjon mellom Gud og menneske. Og skapelsen som menneskene befant seg i hadde en spesiell betydning i dette. Mennesket tok imot skapelsen og livet som en gave. Og gaven bekreftet relasjonen mellom menneske og Gud. Så kom syndefallet, og relasjonen ble ødelagt. Om dette sier Johannes Paul: det avgjørende i menneskets respons til Gud er om han mottar gaven, eller prøver å tvinge den til seg. Ondskapens inngripen, sier Johannes Paul, i skapelsen, var når mennesket trodde det måtte selv tiltvinge seg det gode. En gave som har funksjon å bekrefte en relasjon, det er det som er gavens funksjon. Adam og Eva stolte ikke på Gud og at han ville gi dem alt det gode, og i stedet tok de selv det gode de trodde Gud holdt tilbake. De foregrep gaven. Og en gave som er tilfunget, er ikke lenger en gave. Relasjonen som gaven skulle bekrefte ble i stedet ødelagt. Satans strategi var å prøve å få mennesken til å tvile på at Gud var en kjærlig far, og tenke i stedet at han var en tyran, en fiende, noen de ikke kunne stole på. Johannes Paul i sin bok Crossing the Threshold of Hope sier dette: den opprinnelige synd forsøker å avskaffe farskapet ved å ødelegge dette farskapets stråler som skulle gjennomtrenge hele den skapte verden, og ved å så tvil om sannheten om Gud som er kjærlighet, slik at mennesket står igjen med et mester-slave-forhold til Gud. Samtidig som synd ødela relasjonen mellom menneske og Gud, ødela den også relasjonen mellom mann og kvinne. For før synd kom inn i verden, står det i 1. Mosebok, kapittel 2, at begge var nakne, både mann og kvinne, og de skammet seg ikke for hverandre. Etter de syndet, leser vi at de skjulte sine kropper fra hverandre. De skjulte sin seksualitet. Johannes Paul ser dette i lys av tegnet. Når Adam og Eva syndet, skapte det et brudd i den kroppslige foreningen som skulle være et tegn eller et symbol.
Symbol. Ordet symbol består av de greske ordene syn, sammen, og balein, og kaste. Så det symboliske er det som er kastet sammen, eller ført sammen. Djevelens strategi er alltid diabolsk, fra diabalein, og kaste eller bryte i stykker. Ondskapen er fremmedgjøring, den store skilsmissen. Synd bryter i stykker alt som Gud skapte til å være en harmoni. Kropp og sjel, mann og kvinne, Gud og menneske, seksualitet, spiritualitet, det sakrale og det sensuelle. Ved syndefallet ble også kroppens tegn brutt i stykker. Før synd kom inn i verden, så mannen og kvinnen på hverandres kropper uten skam. Fordi de så kroppene som et uttrykk for personen. Hver så på den andre som et annet subjekt. De så på hverandre på en måte som anerkjente hverandres verdighet. De så med skaperens blikk, som sa, det er godt. Etter de syndet, så de på hverandre på en annen måte. I stedet for å se den andre som et subjekt, så de noe av den andre som et objekt, som kunne tilfredsstille eget begjær. Den seksuelle foreningen var ikke lenger en måte å gi seg selv totalt til den andre, men ble en måte å bruke den andre. Johannes Paul viser til det han kaller for den personalistiske norm, som han hadde skrevet om allerede i 1960 i sin bok Love and Responsibility. Den personalistiske normen tilsier at et menneske ikke er et objekt, men et subjekt. Et menneske skal aldri bli brukt som et middel. Det motsatte av kjærlighet er ikke hat, men objektivisering, sier Johannes Paul, fordi den frarøver mennesket sin verdighet som person. Adam og Eva følte skam overfor hverandre, fordi skam skapes nettopp av å være gjenstand for et blikk som fornedrer, som frarøver et menneske sin verdighet. Konsekvensen av syndefallet var at mennesket nå hadde en tilbøyelighet til synd. I forhold til seksualiteten kommer denne tilbøyeligheten til uttrykk som concupiscentia på latin, concupiscence på engelsk. Dette oversettes vanligvis til norsk som begjær. Men vi må ikke tenke at concupiscentia er det samme som seksualdriften eller seksuelle lyster. Det er ikke synd å ha lyst på sex. Adam og Eva var tiltrukket av hverandre seksuelt, også før syndefallet. Men det de gledet seg over i den seksuelle foreningen var den fullkomne foreningen der de ga seg totalt til hverandre. Det syndige begjær som gjorde sitt inntog i verden med syndefallet var det begjær som nedverdiger den andre. Lysten til å bruke den andre til egen forlystelse. Selv i ekteskapet, ifølge Johannes Paul, er det mulig å misbruke partneren ved å se på dem som objekt for egen forlystelse. Kyskhet. Den rene bruken av seksualiteten er nødvendig selv innenfor ekteskapet. Ekteskapet har vært kalt for et remedium concupiscentiae på latinsk. Vi kan kjenne igjen på engelsk remedy for concupiscence. På norsk en løsning for begjær, kanskje. Med grunnlag i Paulus sine ord til enslige menigheten i Korint om at det er bedre å gifte seg enn å brenne. Noen finner i disse ordene støtte for tanken om at bare gifter man seg, så trenger man ikke styre sine lyster lenger. Men Johannes Paul så fast at det er ikke det denne teksten betyr. Ekteskapet er å foretrekke, ikke fordi det tillater fullt utløp for lyster, men fordi essensen i ekteskapets vei er å gjøre en selv til en gave for den andre. Remedium concupiscentiae skal ikke forstås som lindring for begjær, men som en sann løsning for begjær. Jesus sa i Matteus kapittel 5 at den som ser på en kvinne for å begjære henne, har allerede begått ekteskapsbrudd med henne i sitt hjerte. For å unngå å begå synd i sitt hjerte, kan en mann unngå fristelse ved å se bort. Men Johannes Paul ser på dette som kun en halvveis løsning. En mer forløst mann vil kunne se på en kvinne og sette pris på skjønnheten hennes uten å objektivisere det. Uten å se henne som et objekt til egen forlystelse. Men dette er en øvelse i selvbeherskelse. Det representerer helliggjørelsens vei, der vi tillater Guds nåde og forvandler oss innenfra. Vi erkjenner
erkjenner tiltrekningskraften i det gode, blir mer og mer den som vi er skapt til å være, blir stadig mer et nytt menneske i Kristus. Legg merke også til hvor dette plasserer ansvaret for en god seksualmoral. I mange samfunn, inkludert kristne, har det vært opp gjennom tiden en tradisjon for å plassere ansvaret på kvinnen. Men et samfunn med en moralpoliti som går rundt og kontrollerer at kvinnen ikke er kledd på en måte som kan friste menn, er det stikk motsatte av visjonen som her løftes frem i kroppens teologi. I den sanne kristne seksualmoralen er det den som ser som har ansvaret for hvordan han ser. Vi har sett det opprinnelige mennesket og det historiske mennesket, og så snakker Johannes Peder om den tredje og siste epoke, det eskatologiske mennesket. Når Jesus kommer igjen og vi går sammen med ham inn i den nye verden, da vil betydningen av kroppens tegn fremstå i all sin fylde. Da vil vi se ansikt til ansikt og erkjenne fullt ut slik Gud kjenner oss fullt ut, som det står i 1. Korinterbrev. Da vil vi tre inn i den fullkomne forening med vår skaper. Det er dette eskatologiske mennesket som er nøkkelen til å forstå verdien som opp gjennom kirkens historie har vært forbundet med sølibate. Vi har sett at ifølge kroppens teologi er kroppen vår et tegn fra Gud som peker utover seg selv til en evig og uguddommelig virkelighet, forening med Gud. Vi så også at når virkeligheten bak tegnet er fullkomment til stede, så har vi ikke bruk for tegnet lenger. Som Jesus gjorde klart, etter oppstandelsen skal det ikke være ekteskap. Så nå våre prester, ordenssøstre og brødre avgir et løfte om å leve i sølibat, så er det de gjør at de velger å avstå fra tegnet, den kroppslige foreningen, for med sine liv å bære et profetisk vitnesbyrd om betydningen bak tegnet, den evige guddommelige foreningen med Gud. Sølibatslivet er viktig for menneskeheten, nettopp fordi seksualiteten er viktig. Sølibatslivet peker på seksualitetens fulle betydning. Nå er krav om sølibat for prester ikke et dogma, så kirken kan, det er en kirkelig disiplin, kirken kan forandre det. Men man kan argumentere kanskje for at det nettopp i disse tider, da seksualitet har mistet mye av sin betydning i samfunnet, at vi trenger mer enn noensinne prestesølibatet. Nå er vi i fastetiden, og det samme prinsippet som ligger til grunn for sølibatet ligger også til grunn for faste. Og faste, det er å gi avkall på noe, som for eksempel kjøtt eller annen mat i en periode. Man avslår ikke fra kjøtt, fordi det er noe syndig med å spise kjøtt. Heller tvert imot, kjøtt og vin og god mat og alle gode ting som vi kan oppleve her i denne verden, er både gode i seg selv, men også dobbelt gode fordi de er gaver fra Gud. En gave bekrefter relasjonen mellom to parter. En gave er et tegn som peker på giveren som står bak. Ved å gi avkall på gaven en periode, så erkjenner man nettopp at man anser det som gave, og at man vil rette blikket på giveren. Det sies noen ganger at kirken burde holde fokuset på det sentrale i evangeliet, og ikke bruke tid på å snakke om en perifer sak som seksualmoral. Man er fristet her til å observere at det er de som ønsker å forandre kirkens seksualmoral som stadig tar opp temaet. Men vi kan la det ligge. Kroppens teologi viser oss at kirkens seksuallære kanskje ikke er så perifer allikevel. Foreningen mellom mann og kvinne er rett og slett evangeliet kodet inn i selveste kroppene våre. Den mest kraftfulle forkynnelsen vi har av Guds selvoppoffrende kjærlighet og det evige håpet vi har i Jesus Kristus. Takk for det dere hørte på.